Dette marit. Hun bor på en gård i lag med mamma og pappa. Og David som jobber her. Her det mange dyr og mye styr. I dag, bursdag med gips. Se hva du har gjort. Hesten sprang som en gal, så Marit ramlet av og brøt armen. Og det rett før Marit er bursdag. Jeg ramlet av hesten mange ganger. Men det første gangen jeg har brått noe. Se her, du. Da Marit datt av hesten, måtte armen opereres. I morgen håper hun at det blir en mye finere dag. Da blir hun endelig 6 år. Hva du tror du må ha gips på handen din når du er bursdag? De må ha ballonger. Ja, det tror jeg faktisk. Du greier å blåse opp. Ja. Og så kan jeg knyte. Det er litt vanskelig uansett da. Ja. Når den er 6 år. Nesten 6 år. Du sover godt. Ja. Ja. Har du sett noen bamser? Jeg har ikke sett at du har gått ut. Nei! Hvem som ligger under her? Gratulerer med dagen! Er du 6 år i dag? Du og du! Der! Bringebærgelé, var det greit? Du begynner å regne i dag, da. Ja. Så snart pakken er åpnet, skal pappa, mamma og Marit lage selskap. Du skal ta hin veien, jeg. Med bråten arm kan det bli litt strev. Det er vanskelig. Tøft! Den er helt passelig. Ja. Tusen takk. Vær så god. Jeg bor på en plass og det er masse dyr. Så det er til Hakkelgården. Skal jeg lage en flette på deg, Lilja? Jeg synes det er kjekt å bo her, fordi at da kan jeg klappe masse dyr og kose med masse dyr. Og de som er kjekke og fine. Og litt rampete. Nei, Lilja! Når jeg blir voksen, da skal jeg få denne gården. Det er godt at mamma kan hjelpe når hesten stikker av. Marit vil også være stor, og har gledet seg lenge til bursdag. Jeg tror at det er kjekt med å være voksen, da kan vi jobbe og bestemme. Og lage den middagen vi vil. Nei! Derfor har jeg lyst til å bli stor. Nå vil jeg jo mer. Kom, skal dere få bære meg på tur, ja? Kom da! Kom her! Ma
Marit skal hente melk for å lage ekstra god kake til selskapet. På gården til venninna Greta har de mange melkekyr. Har du lyst til å prøve? Ja, det er ja. Det er ikke lett å få melka ut av juret til kua. Kjenner du puppen der? Nei. Litt lenger inn, skal vi se. Der. Der ja. Se der ja. Det var vanskelig. Ganske uvant å ta på. Det er mange kyr å melke. Heldigvis har bonden maskiner som gjør jobben. Sånn, da skal vi ta 80. Sånn, så har vi sett på løket. Så bra at vi fikk melk fra kyrne dine da, Greta. Nå skal vi hjem og tilbake bursdagskake med melka. Tømmer du oppi? Ja. Været ser ikke bra ut. Og Marit som skal ha selskap ute. Sol, sol, kom igjen! Ligner på en hest, er vi heldige eller? Fine kake, altså. Jeg får ikke det til. Det er hosken. Det kommer ingenting. Ser ikke noe? Det er stift i. Jeg tror det er at du er ikke så sterk i dine hånd, og så er dine, så er det litt vanskelig. Mm. Du tar opp dine siste rosa, du. Så bra? Ja. Så fine. Det blir bra, hæ? Mhm. En pussmark hvor du ligger klar for jakte. Marit vil pynte teltet der bursdagen må være, siden det fortsatt regner. Kan du hjelpe meg å henge opp vimpler? Hva du vil henge deg opp helst da? Opp i trena. Då är ingången klar. Ja. Ska du blåsa eller? Det blir så det regnar. Jag hoppade att det var fint väder. Er det bra? Mhm. Gratulerer med dagen, Marit. Hei, det er for du som bruker handa med. Mhm. Nei, slå. Nei, det er bra. Det som vet som jeg blir stor, det er å være voksen. Jeg har lyst til og lære masse. Men jeg tror ikke det er det. Nei, takk. Jeg har fått i bursdagsgave da, Lilja. Du kunne ha tenkt den selv. Hun var en brente. Knett.
skal vi ride igjen. Jeg håper at jeg blir frisk i Alma, sånn at jeg kan ride på en lille kia. For jeg elsker å ride.